Velkommen til Mysen videregående skole. Her det skolestartfestivalen som skjer, og det masse god stemning. Hvordan det å være på skolefestival? Kjempegøy! Ja, det veldig gøy! Hva det gøyeste her da, synes dere? Gratis mat! Ja, gratis mat! Hva synes du det morsomste er da? Jeg vet ikke, egentlig bare henge med karer og sånt, og jeg vet ikke, hagle. Alle sammen synger Bengta, børner ut på Bengta, fletter det fra Bengta, samme var du gjør. Og en gang til, Bengta, børner ut på Bengta, helt til jeg blir trøkk, da blir jeg det jeg dør. Det morsomste er jo å se elever kose seg. Det er jo ikke noe tvil om det. Og bare se at dette her koser elevene seg. Dette er ordentlig skolestart. Ha det bra. 1, 2, 3, på Bengta! Jeg bor på Bengta! Og jeg blir deg sammen og gjør det på Bengta! Jeg kjempefornøyd, det. Jeg synes det stas. Det jo på grunn av elevene vi gjør dette her. Så det at elevene stiller opp og ser ut å ha det gøy, da, det det jeg synes det bra.